med på Finnset i Eikesdalen. I Eikesdala er det uvanlig mye alm, og denne folk greide å gjøre seg brukt av på mange vis. Tjukke, gamle almestammer med nye, friske skott viser at de var utnyttet gjennom generasjoner. Og kviste en alm, slik vi ser Oddbjørn Finnset gjør det, kalles det pilealmen. Denne er det lenge siden sist han var pila. Det ser vi på de grove greiene. Slik var det aldri før i tiden, da bork utgjorde en viktig del av vinterfora, både for sau, ku og geit. Det var vanlig å pile helt snøtt når det holdt på med et tre. Når det ikke var framkommende med hest, var det vanlig å lage brøtbøret og greiner. Det er braut eller hogd og greining, så det ble jamlange. Brøtbøra var tallet ihop med et kjepeband, og Olav Finnset, som nå er 85 år, viser her hvordan de laget det til. To jamstore bjørkagreiner måtte til. I grov enda på den ene laget de lykke, så de kallet hortja, og etterpå var det to greiner tvinnet ihop på en egen måte. Grov enden på den andre bjørkagreina kallet de svølken. Nei, det var et luftband, så. Det skulle lang rønsle til for å lage ei god brødbør.
dukker og sånn. Når alt brødet var lagt i, var svølgen, stykken gjennom horkja og dreig inn til. Når børa skulle bærast, tog det svølgen over aksla og fikk børa på ryggen. Så oftast var brødbøring mykje større enn det som er vist her, og då var det ikkje lettere å hantere. For at kjepebandet ikke skulle gli tå, sette jeg til krampa eller kjenja. Det letteste var å rulle brødbøra nedover lia, og då trengs det at hun var godt ihopkommet. Det mest vanlige var å kjøre greining heim hele, og hele var det å dregne inn på talling i saugjøsa. Det er det de kaller å gi gnag. I år med lite fôr fikk sauen gnag hele vinteren, ellers var det mest vanlig på senvinter av våra. Utenom alm var det å bruke rogn, selje og øsp, men almegnaget var mest næringsrikt og best på smak. Almeborkin har ellers den gode egenskapen at dyra kunne gulpe den oppatt og tygge drøv. Det gjorde de ikke med andre bork. I vanskelige fôrår nøtta det også mye gnag til kufôr, men da måtte greining først brytes ihop slik at det fikk plass opp i båsa.
tågnagagreiene vi kallet gnagvi, de vart bruket til ved eller til gjæreskara. Det groveste vart gjerne hogd ut og kvest til staur. Før i tiden fanns det kilometervis med risgarer, og de måtte settes til stand hver eneste vår, og da var det godt å ha en stor gnagvedkost å ta til. Så verdifull var almen at en mann kunne eie almen og en de andre trea i samme skogateia. Og enda i dag er det de som bruker almegnag i Eitesdala, både til fôr og til gjæreskar.